Som en pit, norsk pit, vi er litt. Dunker på døra, du burde åpne, ta en titt, ja. Min klikk, din bitch. Vi tar for evig, jeg vil last, so shit, ja. Vi er litt, so sick. De ringer til sutten, vi burde løpe snakke, bitch. Vi flyr, cockpit. De jenta veier, sier pappa, gøy type shit. Alle klikk.